Geir fikk øynene opp for sjørettfiske for noen år siden. Jeg var med Eivind Bærulsen og gjengen hans. Ikke som fisker, men som fotograf. Vi dro til en god plass mellom Sandefjord og Larvik. Været var fint, og jeg hadde store forhåpninger. Her er vi på en plass hvor det er ordentlig satt i vannet, og det er masse strandreker. Siden den gang har jeg vært med Thor på hans lokale godplasser på Vestlandet, og jeg har fisket mye sjøørret selv. En ting har jeg merket meg tidlig. Sjøørretfiske kan være svært vanskelig. Det er vinter og kaldt. Jeg tar med meg en kompis for å prøve oss etter vinterfisken. Jeg heter Philip Røsell Andersen. Driver med jakt og fisker. 21 år fra Tjøme. Og tenkte vi at vi skulle ut og prøve å ta sjøørret. Hva går du for? En reke. Har du mistet helt trua nå, eller? Det har vi ikke enda. Det begynner å bli kaldt. Og Philip hadde på en penen, men den klarte han å miste. Sånn er det når kjemlingene fisker jeg med noe de ikke kan. Det er like før jul på Vestlandet. Thor og brødrene Espen og Magnus gjør seg klare for en fiskehøkt. Og gamecasten kjører også, ja. Men vi skal i hvert fall få fisk, ja. Det er i hvert fall helt sikkert. Og småene bakte julekake, og spiser julekake også, så har vi litt proviant med oss, meg og Magnus og deg. Etter å ha koset seg med julekakene, er de klare til å fiske. Det viser seg å være en rømt oppdrettslaks, noe som dessverre er ganske vanlig bifangst under sjøørretfiske på Vestlandet. Å, stygge da.
Nok en fjøsfisk på land, og det feires med en liten salut. På Østlandet er jeg klar til fiske med Christian, en ivrig fluefisker fra Tyskland. Nå har du fått mye store fisk her. 1,5 kilo, ja. 1,5? Ja. Såpass, ja. Og noen små. Hvilken årstid tok du den? Alle årstid, hele året. Hele året, ja. Men den store, når tok du den? Det kan være at det var nå om dynten. Ok. Vi pleier å gå over her nede. Da har akkurat Philip ringt meg. Han skulle egentlig være med fra tidligere, men han var på julebord sent i går, så han var litt pjusk når jeg ringte meg da tidlig. Jeg ønsker deg en riktig god helge. Det er storfiskeren med bikkene sine. Er du fyllesyk? Skille, egentlig. Jeg er klar. Går du akkurat her som jeg gikk med han i sted? Gjør det, ja. Han har sikkert fått masse fisk allerede, han. Da er Team Østland på plass. Christian hadde ikke fått noen fisk mens vi var borte. Etter noen kast fikk jeg kontakt med en liten en. Christian får også en liten en. På Vestlandet har de fått flere fisker. Nydelig. Fin fisk det. Ja, nydelig. Kommer tilbake gjennom to år. Ciao, ciao. Så bra. Han setter meg ut igjen. Det blir en del fisk, men mye smått. Hva er det som skjer her nå, Tor? Hva er det filmet? Nei, nå har vi akkurat... jeg har fått en sjøørret på 1,1 kilo oppe i kulpen som jeg var oppe i siste gang, der jeg fikk den på 2,8. Mm. Ja, du har fått en fin fisk. Knallgøy. Romhjulsfiskeri. Det er kveld for kvelden i kveld. Hei da, jeg er Magnus. Skål, Magnus. Skål. Hei da, med julebrus. At vi har fått fisk i dag. Kose oss litt. Og på fisketur. Det kan være vann. Det feires med julebrus og nok en salut. I mellomtiden søker jeg eksperthjelp. Det er Magnus. Hallo, Eivind. Hallo, hvordan går det med deg? Det går bra med meg. Ja, ja. Så nå kjører vi en sånn øst-vest battle, hvor er det best? Så da tenker jeg, nå må jeg ringe eksperten Eivind Bærulsen her og høre om han er med. Det er eneste sjansen jeg har. Ja. Skal man jage etter disse store blanke, så kan det gå en uke uten å få den. Ja, det er det det kan. Men, så da spørsmålet er, har du tid og har lyst til å være med et par turer? Ja, det kan være med, absolutt. Ja. I dag så har vi med oss Eivind Bærulsen. Jeg har fisket med Eivind før. Jeg har filmet for Eivind før. Nå ringte jeg igjen, for nå synes jeg det var tamt med det fisket her nede på Østlandet. Jeg liker ikke at det var tamt, men... Det var vrient.
Og derfor har jeg ringt Eivind da, for han, han har passe god kontroll på hvor fisken står og hvor vi burde prøve igjen. Så vi får se om dette her lover godt. Har du trua i dag, Eivind? Jeg har alltid trua, faktisk. Man må ha det. Jeg skal vite det for at ikke jeg har hatt sånn, eller generelt har trua, men... Det er bare noen dager hvor man liksom mister det der... Du kommer frem, og så tar du 2-3 kast, og så kjenner du at det er, det er ikke som det er dødt tall. Og da, da skal det mye til for at jeg liksom, da skal det det lille før jeg blir giret igjen. Men, Men har du noen spesiell teknikk nå som det er vinteren, altså når det gjelder inndragningshastigheter og sånne ting? Jeg tror folk må slutte å tenke på at du skal dra sakte om vinteren. Det er tull. Det er ikke tilfelle, altså. Nei, det er ikke det. Variere. Ja. Variere, variere. Og noen ganger så kan du virkelig dra opp tempo mye, altså. Ja. For særlig hvis han er sånn at han lusker etter. Ja. Lar den synke godt ned. Ja. Tar jo stangen av under armen og sånn. Setter du bøtta der, og så... Og så gjør du sånn, ja. Drar du på. Jeg ser jo flua beveger seg veldig fint. Ja. Så jeg tror det at... Det er jo som alle andre sier også, så det nøkkelordet er egentlig variasjon, da. Ja. Skal vi se, nå skal vi prøve å fiske langs kanten her. Så spør jeg deg, Eivind. Skal jeg prøve der, eller skal jeg gå opp og kaste med vinden? Jeg ville jo først ha kastet tuppen der først, bare ta sånn 10 meters kast rundt tuppen her. Ja. Bare for å ha gjort det. Og så ville jeg ha tatt turen, så ville jeg tatt turen oppover til den der lille holmen der, eller kanskje Philip skulle gjort det. Du er ikke ukjent med sjørettfiske du, Thor? Nei, det... Du har jo fisket en del sjørett, du. Ja. Hva er det du tenker når det er sånt vær som det er nå på den tiden her, da? Det er veldig variabelt. En dag kan det være bra, en dag kan det være helt dødt, som du sier. Ja, ikke sant? Så lenge det er fisk der, og du... Jeg er innenfor rekkevidden, så... Ja. Så pleier den å ta, altså. Ja, ikke sant? Den gjør det. Så det er sånn der... Hvis du ser lenge et sted og det ikke er noe, da hadde jeg flyttet ja. Meg. Ja. Da tror jeg ikke, da er ikke fisk. Det kan jo selvfølgelig være det, men... Ja. På andre siden av landet søker de også eksperthjelp. Yes, nå er vi på vei, meg og Espen reist til Haugesund. Skal snakke med Alexander Fredriksvik. Klossis og juling, og... Fisketips av han. Vi står med det i Haugesund i dag, så må vi hemmle oss inn. Og så får vi høre hva Alexander har å si om litt på fisketips. Så vi tar Otto på Thor og gjengen på fiskeriet. Alexander jobber på Bårdsen i Haugesund, og er en dreven sjørettfisker. Ja, ja. Det er som er mest der inne. Åja. Åja. Vi har jo fått Thor og Thor på besøk i butikken, det er veldig hyggelig. Jeg kan jo fortelle litt om meg selv også, når jeg først er i gang her. Jeg heter jo Alexander Fredriksvik. Fluehuet ned på Bårdsen på kajen i Haugesund. Og det er jo en livsstil som jeg har blitt da. Jeg begynte når jeg var 12 år, da fikk jeg min første fluestang. Og etter det så har jeg egentlig bare tatt helt av det. Så nå trenger vi litt tips fra deg. Vi har jo Tore med å fiske med bærelsen, ja. Så da trenger vi en ny spesialist. Vi trenger tips fra deg. Du, hva har du i flueboksen nå på vinteren? Hva er liksom favorittflågene etter hvis du skal ta deg 5 flåger som du absolutt må ha med deg på vinteren i flueboksen? Hva er det du absolutt må ha med deg? Det er i hvert fall en bristling-invitasjon. En blå, altså pearl-white bristling-invitasjon. Og så vil jeg ha en sånn hvit selsereker med rett i en slags krill, kombikrill-rekimitasjon. Og så har jeg jo Miego-flua, som kanskje noen har hørt om. Den er jo såkalt for vepsen. Det er jo en oliven, mørk oliven med speyekkel og naturlig farger med triggerpunkt. Mm. Flua som kan imitere litt forskjellig da. Og så er det veldig, jeg må vel ha en rosa pattegris, selv om jeg kvimer litt og fisker med det da. Men, jeg ser jo hva kameraterne bruker, så gjerne en oransje eller rosa pattegris. Og så vil jeg jo ha hatt en jiggy eller oransje gryt jiggy eller noe sånt. Det er jo også å prøve å tenke litt annerledes da. Ja.
jeg går gjerne med altså veldig mange går gjerne med intermediate lean og sånne ting. Men jeg merker jo selv at snittstørrelsen sånn, går opp betraktelig når det går med synkeliner. Ja. Synkeliner, gjør litt motsatt av andre, i stedet for å stå på stranden eller de faste plassene der alle plasserer seg. Mm. Går gjerne ytterkant av vikene, der som brekkene er, odder, der som får fiske av marbakken. Og. At du fisker langs marbakken, vifteform, med synkeliner. Og det merker du nå, som vinteren, sånn som nå, så er det jo gjerne kommer det dager der det ligger en tynn is, og da det har vært veldig kaldt på natt, og isen har gått, da er jo overflatevannet veldig kaldt. Ja. Og fisker du med intermediate, så er det sikkert det som er veldig mye aktivitet i den første halvmeteren. Kommer du plutselig ned halvannen, to meter, så er det jo en helt annen temperatur, og fisken er mye mer aktiv. Ja. Nå står Tor og fisker på et skjær som ligger rett på utsida, tuppen her. Nå er det lurt å gjøre som man gjør nå, sette seg litt på knærne og ta noen rolige kast. Det, sånn ser det ofte ut når jeg skal, før jeg skal legge ut bindebeskrivelser. Så har jeg ofte litt andre mønster som jeg driver og prøver ut litt og sånn, for jeg liker liksom å fiske med de fluene før jeg på en måte setter meg og binder de da. For da har jeg på en måte, si at jeg får en flue da, ei, men sjekk den flue her er bra. Ja, men nå må jeg prøve den. Og så må jeg sjekke hvordan den går i vannet, så kanskje jeg vil gjøre noe om litt, fordi jeg synes at det kanskje skal begynne litt annerledes da. Rosa CDC-reker, knallbra på vinteren. Disse her fisker jeg også bra på sommeren forresten. Men noe som på en måte du ser, det er ikke én flue her med ryggskjold. Ikke, jeg gidder ikke å legge, bruke tid i det. Det er samme ære med huvudsvimpen nå. Denne. Jeg har jo ikke ryggskjold på fluene mine. Hvorfor vet jeg ikke, men jeg gidder ikke å bruke tid på det. Så det er jo, sånn ser flueboksen min veldig ofte ut da. Ja. Men du ser jo, jeg må jo ha bjørn her. Men du har en boks til lopper og en til... Jeg har en boks til, jeg. Ja. Skal vi se på denne? Ja. Jeg skulle jo gjerne hatt noen flere klimpen, for det er jo en flue jeg faktisk bruker å gå med litt på vinteren. Som en sånn, jeg snakket litt med deg i stad, i forhold til det med å gå med lopper. Så sånn som nå, når jeg ikke ser noe aktivitet, det er ikke noe vaking, ingenting, så går jeg ikke med loppe. Da går jeg gjerne med en flue som daler og synker litt for å ha sånn, så jeg kaller det for noe, litt sånn søke etter fiskflue da. Så jeg, det er sjelden jeg går med lopper rundt sånn, men skulle jeg gjort det, så hadde jeg brukt klimpen. Og det er fordi at den er godt for tinga. Den daler og hopper og danser i vannet, og så har du den fluofargen, som gjør at det også blir en sånn avfiskningsflue, da. Så sånn ser loppboksen ut, da. Men jeg reiser aldri uten de her. Nei. Det passer jeg på, det har, og klimpen. Det er de to viktigste. Viktigste, det er vel... Hvis du kan velge to fluer å ha med deg ut, når du skal fiske, hva tar du med deg, da? Oi. For min del, så ville jeg hatt en vaskebjørn i størrelse 6, og en olivenloppe. Da har du det du trenger for å få fisk. Ja, i hvert fall for ikke å miste håpet, tror jeg skal si. Fordi at du kan fortsatt ikke få fisk. Ja, selvfølgelig. Du kan jo gå en hel dag liksom, men det er for å ha, på en måte for å ha selvtilliten og for å ta trua, så må jeg ha det. Etter å ha fått tips av både Bærulfsen og Fredagsvik, prøver vi lykken nok en gang. Nå må vi vel være godt rustet. Vi prøver oss på forskjellige plasser. Nå har vi vært nesten Vestfold rundt, langs hele kysten. Prøvd på fem forskjellige plasser. Ingen har fått fisk, men det er kaldt, og det har vært kaldt lenge, så det har nok litt å si. Nå har det i hvert fall blitt mildvær igjen. Alle de andre gangene vi har vært ute, så har det vært... enten for kaldt, det har begynt å snø, det har vært is, det har vært... Nå har det vært plussgrader i noen dager, så nå har jeg trua igjen. Vi gjør et siste forsøk etter en liten mildværsperiode, men vannet er fortsatt kaldt. Nå har jeg fisket sjøørret i nesten hele vinter, på grunnområder, dype områder.
Men det har vært veldig lite med fisk å få. Så i den filmen her har det ikke vært så veldig mye fisk. Men neste gang vi skal fiske sjørett og komme med sjørettfilm, så har vi den beste tida på året. Det er mars, april, mai. Så jeg håper at det da blir mer fisk, mer kjøring av sjørett. Stor sjørett forhåpentligvis. Men uansett så er det gøy å komme seg ut og fiske. Treffe kjente folk og få mye av den kunnskapen fra de som er drevne. Det er gull verdt. Jeg har lært mye. Jeg har lært mer enn jeg kunne før. Og jeg gleder meg til å bruke det halve, eller de månedene her på sjørettfiske. Så gleder jeg meg veldig mye til å dra og fiske brunørret i fjellet når sommersesongen er i gang. Så man har mulighet til å fiske hele året hvis man varierer litt i fisket sitt. Vi gir oss og slukker kameraene for denne gang.